Ja, hei. Takk for at jeg fikk komme. Jeg skal prøve å ta dere med på et lite eventyr. Som hun sa, så heter Bjørn og forsknings- og utviklingssjef i selskapet som ble startet for 7 år siden. Skal kjøre en liten video, for i 1986, som det står der oppe, så var det en båt som heter Concordia. Dere husker Roy Reite, som var først her i hav. Han jobbet nettopp i det selskapet som bygde denne båten. De drev med noe som heter kjelskraping. Og jeg skal kjøre bare en snutt, så håper den starter. Skjell, en delikatesse fra havet. Fanging av skjell, skjellskraping, er et nytt og spennende kapittel i norsk fiskerinæring. Vi vet at i områder rundt Svalbard, Jan Mayen og Bjørnøya finnes mengder av denne delikatessen, haneskjell. Derfor, i en ellers vanskelig tid for norske fiskeri, bør vi kunne gjøre som flere andre fiskerinasjoner har gjort før oss, satse på skjellskraping. Det var tanken som resulterte i landets første spesialbygde skjellskraper, Concordia. Concordia er ditt navn. Må Guds fred og rike signing følge deg og ditt mannskap på alle hav. Concordia i et spegelblankt Barentshav. Det er her, rundt Svalbard, Bjørnøya og Jan Mayen, det største mengdene haneskjell finnes. Hvor store mengdene er, vet ingen sikkert. Men her nede i djupet, 50-60, ja opp til et par hundre meter nede på havbotnen, lever de i rent, kaldt sjøvatten. Skrapene, som fangstredskapen blir kallet, kan ta 5 kubikkmeter i hvert hiv. Ja, og det var en trist historie faktisk, for den slutta etter et par-tre år. Det var 2 ting. Det ødela sjøvatten, og markedet ble ødelagt. Det ble forbudt i 1992, og siden da så er ingen som utnyttet denne ressursen før vi kom på bane. Og vi gikk til Fiskeridirektoratet for 7 år siden. Og da spurte vi, går an å høste disse skjellene igjen? Og hva skal til for at vi skal gjøre det? Vi fikk beskjeden at vi må ha en prosess før vi får det til. Vi må ha et redskap da, som ikke skader økosystemet vårt. Og bestanden må være tilbake på et høstbart nivå. Og da kanskje kan vi få til et langsiktig bærekraftig fiskeri. Vi gikk til Innovasjon Norge og fikk midler til å begynne med. Bygde oss en prototyp. Gikk opp til Tromsø på bergfeltet og begynte å fiske i samarbeid med havforskningen og NIVA. Vi fikk laget en rapport, og han mannen fra NIVA han fikk børstemakken opp i handa si etter vi har vært nede der og høstet der. Og han så at den sprella i handa, så sier han at okay, sjansene for at dette er bærekraftig og skånsomt, den er stor. Og hvis den var stor, så skulle havforskningen fare på tokt og sjekke om bestanden var som før. Det hadde de tro på at den var, og det fikk vi bekreftelse på når vi noen år senere da, fikk start til å utvikle verktøyet som vi ser på skjermen her nå. Høsten vi utviklet, den er patentert, og den løfter skjellet berøringsfritt fra bunnen. Skånsomhetstestene som vi gjorde med, sammen med HI, altså Havforskningsinstituttet, visste at det var liten eller ingen påvirkning på bunnen, og det var en stor rapport som ble laget og oversendt direktoratet. Så gikk det en stund da, før vi på Fiskeridirektoratet fikk tillatelse. Men det er vi i gang med akkurat nå. Vi var ute rett før jul på første toktet vårt. Her er båten. Det er en gammel PSV. Og vi ser høstverktøyet i midten der. Det er et ombygd PSV,
som vi har gått fra olje til fisk. Vi har også tatt i bruk offshore-teknologi, så det også er å tette gapet. Og vi går inn nå da som bærekraftig fiskeri, og håper vi kan få til å være en del av det grønne skiftet. Fra et teknisk ståplass er det Norge som er best egnet til å gjøre dette. Vi har veldig godt utviklet offshore-teknologi, og vi har gjort masse på fiskeri. Der gikk vi litt tidlig, ser jeg. Vi kombinerte med virkemiddelapparatet, og fikk ganske mye støtte. Og så har vi da ombord på Perla en fabrikk, som behandler skjeller og singelfryse etter hvert som de kommer opp. Vi trodde kanskje at det var høsteverktøyet som skulle være største problemet, men det viser seg at det har gått i glemmeboka en del som de kunne om fabrikk før, og det er faktisk det som gjør at vi ikke klarer å få opp fiskeriet på et akseptabelt nivå akkurat nå. Men det har vi jobbet med, og vi er på vei til å få det til. Ja. Havet da. Det spiller en helt sentral rolle i å stabilisere økosystemer, som vi snakket om tidligere i forrige foredrag. Og vi ser at 4 ganger mer CO2 enn på, kan få ut av havet hvis vi dyrker tareskogen, for eksempel, enn om vi dyrker i regnskogen. Havbunnen er bærebjelke for nesten alt liv i havet. Så står verden overfor store utfordringer når det gjelder mat. I 2050 så trenger vi 50% mer mat enn vi gjør i dag. Så å finne en metode som kan høste videre bærekraftig er utrolig viktig, og det jobber vi hardt med i Ava Ocean. Som hun sa i stad, så er taren litt av det som er en god måte å fange CO2 på. Et problem for tareskogen er faktisk kråkebolle. Vi mener og tror at vi kan bruke vårt utstyr nå til også å fjerne kråkeboller som äter opp tareskogen. Og det er stor interesse fra organisasjoner da, som vil teste ut det sammen med oss her på kysten. Videre så ser vi at vi kan bruke utstyret vårt også til og høste sjøpølse, som er stor vare å selge til Asia. Vi er veldig opptatt av å bevare naturmangfoldet og sikre bærekraftige arbeidsplasser i kystområdet. Og vi er utrolig mange prosjekt og interessenter også fra utlandet, fra Grønland, fra Kanada, fra UK og Island, som kommer og vil se på utstyret vårt. Her ser vi også at vi skaper en del arbeidsplasser. Dette er under dåpen. Og vi ser kanskje et kjent fjes som kommer i neste bolk på sesjonen her i midten, som var gudmor for båten vår, og ellers er det mannskapet som er ombord. Og investorer her til høyre. Det var alt jeg hadde å si. Takk for meg.